Det er 16 land som inngår i eurosamarbeidet, og den krisen vi nå ser viser med all tydelighet at eurolandene er ingen sammensmeltet union. Det er dessverre i alt for stor grad egne interesser som går foran valutaunionens interesser. Hellas har gått på en smell. Hellas har over lang tid levd over evne. Nå kommer regningen. Landet gikk inn i en myntunion med falsk flagg. Det ble jukset systematisk med tallene. Ja, hele forsvarsbudsjettet ble holdt ut forbi statsbudsjettet av begrunnelse om at de tallene var jo hemmelige. Det er ikke rart at man når EUs 3%-mål. Selv i gode tider viser det seg at Hellas har hatt et budsjettunderskudd på over 10%. I fjor var faktisk budsjettunderskuddet på 12,7%, tidligere rapportert til anslagsvis 3-4%, slik som har vært normalen fra tilsvarende Statistisk sentralbyrå og Finansdepartementet i Hellas. Men det man ser kommer godt til uttrykk ved statsminister Papandreous uttalelser til gresk TV i går, hvor han sa, sitat, «Det greske folks anstrengelser blir belønnet», sitat slutt. Ja, skjer det, vil det være slutten for eurosamarbeidet. Dersom det blir skapt en praksis om at man kan leve over evne, leve for andres penger, og det kommer noen andre og tar regningen i etterkant, ja, da er det klart at da er ikke eurosamarbeidet til om 10 eller 20 år, dessverre. Jeg er grunnleggende positiv til eurosamarbeidet. Jeg mener det skaper en stabil, stor valuta som vi også kan nyte godt av. Men da trenger vi en reell myntunion som har en felles forståelse, og man bygger på et felles inflasjonsmål. Grekerne sitter igjen nå med 2 virkemidler, Det ene er innføring av økte skatter, og det andre er reduserte offentlige utgifter. Men grekerne tar ikke store nok grep. De kommer ikke selv ut av krisen. Vi kjenner godt til våre naboland, Sverige og Finland, som tok kraftfulle grep når krisen rammet. Vi ser at Irland har kuttet offentlige lønninger med 15%, Latvia med 25%, og grekerne er ute i gatene og kaster stein når de nå kutter sine lønninger i offentlig sektor med 7%. Jeg forstår godt den frustrasjonen som Erna Solberg fikk lov til å oppleve i går på EPP-møtet med regjeringssjefene fra vår høyre søsterpartier. Men tilbakemeldingen må være entydig. IMF må ta og være med på stabiliseringen av landet, men hoveddelen må tas av grekerne selv. Dette er ikke et politisk problem, som kan gis enten sosialistene eller de konservative. Det er et gresk problem med et godt ispedd av spanjoler, italienere og andre som ikke er like hva engelskmennene kaller prudent, som for eksempel tyskere og andre. For når de konservative tappte valget i 2009, så var det selvfølgelig med en betydelig grad av misnøye knyttet til skogbranner, økonomisk krise, korrupsjon. Og VG anslår jo at gjennomsnittet er at hver greker betaler 10 000 kroner i korrupsjon årlig. Det er vel kanskje bare slått av Bulgaria og Romania i forhold til å være korrupte innenfor EU-systemet. Men tilbake til det politiske. Vi trenger at de konservative og de sosialistene i Hellas tør å bli upopulære, tør å stå imot den stormen som finner sted i gatene. Og de trenger å vite at IMF skal være der med stabilisering, men den gjelden må betales tilbake. Vi trenger faktisk et godt fungerende eurosamarbeid også i Norge,